Ja, da det på'n igjen da. Det 12. året jeg russebilsjåfør. Jeg må nok gå for en ganske habil sjåfør, for hvert år så ringer det meg og vil at jeg skal kjøre bilen deres. Da det bært, bært, tut, tut, party, party. 3 uker. Det ordentlig, det. Vi blir en gjeng. Hele gjengen, går det bra? Pakket nok klart. Det jo flotte jenter, da. Og så andre har jo flere hensikter enn det å bare være sjåfør. Ja, sånn ikke jeg. Jeg mye med en kompis. Du, altså, vi har glemt penger. Alle sammen, liksom. Har alle jenter noen penger? Ja, så vi tenkte kanskje at du kunne legge ut, da. Du er så sexy når du gjør det. Kom igjen, da. Nei. Gjør det! Gjør det! Gjør det! Gjør det! Gjør det! Vanske! Jentene og jeg, vi er der, liksom. Og så tenker jeg på alle de sprø tingene vi finner på sammen. Det blir alltid god stemning. Sara! Nøtt til Sannhet! Ja, nøtt, ass! Kline, det er sola. Asj! Asj, seriøst! Gud, morsom! Blir du lite søvn i denne tida, da? Du kan fort gå 3 døgn uten at du lukter på puttevare. Kom! Altså, kom! Det er noe fest her, jenter! Sånn er det i russetida. Blir borte og... De ringer, vet du. Det blir mye spøk om moro. Full fart. Vi blir en gjeng.